Hei, dette en informasjonsvideo som skal handle om FN-fråsøgna om småbønders retter. FNs generalforsamling vedtok med stort flertall denne fråsøgna i 2018, men Norge var ikke blant de som sluttet seg til. Det mener Norsk Bonde- og Småbrukarlag at Norge bør. Og derfor vil vi spreie litt informasjon om hvor denne fråsøgne innehelt, hvordan hun ble til, og hvordan hun er relevant i småbrukersaker rundt om i verden i dag. Det er det Olav Randen som skal innleie om, som jeg har med meg her. Olav er tidligere geitebonde i en fjellbygd i Hallingdal, og nå kårkall. Han har engasjert seg mye i arbeidet om og han har omsett denne fråsegna til norsk. Så Olav, da er ordet ditt, og du kan få innleie om hvordan hun var til, og hvorfor denne fråsegna her er så viktig. Takk for det. Jeg vil ta utgangspunkt i en vanlig situasjon blant småbønder i en rekke land. I Nepal, Etiopia, Brasil og et stykke på vei i vårt eget land. En jordbrukerfamilie har drivet en gardseiendom i titalls eller hundretalls år. Så får et storselskap kunnskap om at dette er en interessant eiendom og ønsker handelsstand. Det kan være for å drive agroindustri, det kan være som industritomt eller som byfelt for bostad eller for så vidt hytte. Det kan være for å sette opp vindkraftverk, eller fordi det er sjeldne planter eller andre organismer der, eller fordi det kan være olje eller mineral på eiendommen. En slik situasjon burde være i interesseavveiing i miljø- og likeverdige parter, men det er i stand i veldig mange tilfeller den mektige imot den maktesløse. Storselskapet blir møtt med respekt i alle organ. De har erfaringer fra lignende saker. De har kontakt med toppolitikere og embedsverk. De er på hyppige møter med ordfører eller departement. De har profesjonelle informatører som utformer lekre trykksaker og som vet hvordan de skal nå fram i media. De kunne i mange høve med forme lover og regler i sin interesse. For eksempel rett til patentering av biologisk materiale. Og det har gjennom det internasjonale samarbeidet som EØS og WTO fått formet transnasjonale regler slik de ville ha reglene. Det kan vise til at om de får hand om eiendommen, så innebærer det penger i omløp, det innebærer skatte- og avgifter til samfunnet, nye arbeidsplasser og ringvirkninger. Den vestlige bonden har i mange tilfeller ikke underskrivne og tinglyste dokument på eiendommen som har vært i familiens eie. Han har heller ikke kontakter med politikere eller embedsverk, ikke erfaringer fra lignende saker, ut av trening i å lese tunge dokument og i å formulere seg skriftlig. Kanskje er den vestlige bonden en analfabet, og han har ikke økonomi til å hente inn hjelp fra dyre advokater. Han kan ikke ta en telefon til et departement eller skrive et leserinnlegg. Ofte blir ikke engang språket til den vestlige bonden brukt eller forstått i eliten. Han kan bare vise til at han og familien lever så vidt det er til dette. Og den vestlige bonden har kunnskaper til verdi, men disse kunnskapene blir ikke møtt med respekt eller interesse. Det er altså den mektige imot den nesten maktesløse. Om en likebehandling skal finnes da, så må det være samfunnets oppgave å sørge for at interesser til den nesten maktesløse og til naturen og økosystemet, at alt dette kommer fram. Hvis ikke, blir det hele avgjort på den store siden vilkår. Jeg kan ta et lite norsk eksempel. Det blir hevdet og underbygd med billetter til rein, der rein beite som far i utbygde og trafikerte områder uten å la seg forstyrre av vei og trafikk og store anlegg.
Og det er på en måte sant nok. I den store reinsflokken føler enkelte jo seg vanligvis tryggere. Men det er husholderen, den vesle bonden, den vesle reina, tamreindriveren vet, og som det er vanskelig å nå fram til storsamfunnet med, er at i alle naturproduksjoner så finnes det sårbare perioder, og det er disse det kan gå skeis. I kalvingstiden prøver reinsimmelen å trekke seg mest mulig unna, både meddyr og trafikk. Lykkes ikke det, blir det stresset, og risikoen for at noe går galt blir større, at feilstillinger oppstår, at fødselen ikke går som en skal, eller at mor og avkom ikke finner hvor er rett. For dyreflokken kan det over tid bli katastrofe, for reineieren kan det føre til at levebrød og samfunnsoppdrag blir undergrevet. Dette er en spesiell situasjon, og for vi har en menneskerettserklæring som FN vedtok i 1948, og som blir lagt til grunn for alle lands medlemskap. Den slår fast at alle mennesker skal likebehandles. Alle mennesker er født til fridom, og med samme menneskeverd og menneskeretter står det i artikkel 1 der. Og i neste artikkel så står det at dette skal gjelde uten skillnad til noe slag på grunn til rase, farge, kjønn, språk, religion, politisk syn eller annen mening, nasjonalt eller sosialt opphav, eiendom, fødsel eller andre tilhøver. Dette er et viktig prinsipp, men på mange måter så er situasjonen for bygdefolk slik at en konkretisering til disse prinsippene må til. Rett til jord, til vatten, sovfrø, og biologisk materiale må spesifiseres hvis disse rettene skal bli reelle og livet trygt for verdens bygdefolk. Dette var bakgrunnen for at den internasjonale landbruksorganisasjonen La Via Campesina i år 2001 tok til å arbeide for et globalt dokument, et manifest, kunne vi kalle det, for folk i primærnæringen og bygder, for småbønder, fiskere, jegere, nomader, jordløse gardsarbeidere, fremmedarbeidere i primærnæringen, sesongarbeidere og urfolksgrupper. Disse gruppene utgjør til sammen rundt halvparten av verdens innbyggere. Det handler om kvinner mer enn menn. Det handler om unger, og det handler om eldre. Målet med dokumentet har vært å konkretisere situasjonen og problemet til småkorsfolk i verdens bygder på en slik måte at det blir lettere å realisere menneskerettene for deg. La Via Campesina, landbrukets veg på norsk, ordet er egentlig spansk, det er den globale landbruksorganisasjonen med lag i mer enn 80 land og over 200 millioner medlemmer. Organisasjonen er for alle de gruppene jeg nevnte. Småbønder, familiebønder, fiskere, nomader, migranter, urfolk og så videre. I landbruket ser vi gjerne at det er hjelp og hvor galt. I La Via Campesina møtes altså folk fra ulike land og verdensdeler og driftsmåter og situasjoner. Det gjør at det er store utfordringer og mange holdninger som må formes til, men det har gang på gang lykkes i å bli enig om politikk og prioriteringer. Arbeidet med manifestet har vært omfattende. Knapt noen gang før har et FN-dokument vært utformet nedfra på samme måte. Politikere og advokater fra mange land har stilt opp frivillig og gjort til, men stordelen til tenkningen er gjort til tusentals småbønder i mange land. På møter, i samtaler, på seminar, i studiegrupper, og etter kort i korridorer og særmøter med mange regjerings- og parlamentsmedlemmer. Det tok 17 år med formuleringer og nyformuleringer, med skarpe debatter og en mengde forslag som ble avvist og som ble fått tilslutning før det nådde fram. 4,5 år siden, 17. desember 2018, så vedtok generalforsamlingen i FN fråsegne om rettene til småbønder og andre arbeidsfolk i bygder. Dokumentet er altså en konkretisering til menneskerettstenking for disse folkegrupper. Det er bygd opp på samme måte som menneskerettsfråsagnet,
med 28 artikler og vel 20 tekster om rett til jord, husdyr, såfrø, vatten til drikke, hygiene, arbeid og vart og driftsmåte i egen matproduksjon. Ofte arbeider småkorsfolk utfører underbetalt eller ubetalt, og kvinners og barns arbeid mer enn mennene sitt. Ofte blir det små utestengt fra markene og varesalg. Dokumentet handler om fødselshjelp og eldreomsorg, helsevern, sanitære forhold, tilgang til kunnskap og utdanning, arbeidstilsyn og juridisk og rettslig hjelp og forsikringsordninger. Det handler om språk, at språket til småkortfolk og ordfolk må respekteres og kunne brukes overfor embedsverket og i lover og kontrakter. Liksom andre FN-fråsegner, så er denne fråsegner ikke juridisk bindende. Men hun er retningsgivende for landet som slutter seg til henne, og for FN sitt arbeid i verdenssamfunnet. Fråsegner er et signal om en global omprioritering. Fra prioritering til agroindustri og annen virksomhet utenfra, og til likeverd og respekt og trygghet for samfunnet sine små. Småbønder og arbeid med jord og dyr er ikke på vei ut, det viser denne fråsegnen. Det er framtiden. Det er slik det må være om framtidens innbyggere skal få nok sunn og næringsrik mat. Da må både de beste og de mindre gode produksjonsressursene kunne nyttes. Verden trenger ikke bare den flate vekstjorda i de gunstigste klimasonene, men med potetterrasser 4000 meter over havet i Andesfjellet i Sør-Amerika og skrapslott og utmarksbeite her i det kalde nord. Fråsegnen ble altså vedtatt 17. desember 2018. Stemmetallet i generalforsamlingen i FN var 121 land for, 8 mot og 52 land som lot være å stemme. Blant de sistnevnte, de 52, så var Erna Solbergs Norge. To vesteuropeiske land så stemte Portugal og Sveits for de fleste avgjørelser. Både i Portugal og Sveits var dokumentet grundig debattert før i år, og det var grunnen til at de stemte Arlenen Hine. To av våre nære land stemte imot, Storbritannia og, overraskende for mange, Sverige, i lag med 6 andre av verdens nesten 200 land. Australia, Guatemala, Israel, New Zealand, Ungarn og USA var resten av landet i dette selskapet. Nå er Erna Solberg utover statsministerstolen, det samme er Fredrik Reinfeldt i Sverige. Vår nåværende regjering vil være en regjering for vanlige folk, utgir en global skillnad og arbeider for en verdensorden basert på folkeretten, står det i deres eget manifest, Hurdalsplattformen. Denne fråsegnen om rettet til småbønder er omsett til mange titals språk og spredt blant småbønder verden over. Men ennå ligger det ikke en offisiell omsetning til norsk, og heller ikke til samisk fyri. Vi har laget en hasteomsetning som Margit Fausko nevnte, som er tilgjengelig i norsk bonde- og småbrukarlag. Det er, så vidt jeg skjønner, det eneste norske dokumentet om dette. Fråsegnen har vært brukt som grunnlag for å forandre og fornye landbrukspolitikken i mange land. I Filippinene, Thailand, Sri Lanka, Kanada, Palestina og flere afrikanske land. Det er det jeg kjenner til. Og vi har vært brukt i arbeid mot genmodifisering og patentering av biologisk materiale. Sør-amerikanske Colombia var blant de 52 som lot være å stemme i 2018. 10. mars i år ga de FN beskjed om at de ønsker å slutte seg til fråsegnen. Det er slik at vi småbrukere i ulike land, verden over, vi har mange felles interesser.
Derfor så bør spørsmålet om tilslutning til Fråsøgne reises på nytt med i vårt eget land. Det handler om jordbruk i fattige land, men det handler mer om jordbruk i et land som vårt. Om for eksempel beiteretten. Den kan bety nok så lite i kroner og øre i et nasjonalregnskap, men den kan bety mye for de som driver matproduksjon. Men enda mer kan han bety for alle de nåværende og fremtidige innbyggere som skulle kunne ete seg mett på ren og sunn mat. Da må småbønders kunnskaper og driftsmåter takkes vare på og utvikles videre. Deira jord og driftsgrunnlag må bli værre enn deira, og de som velger landbruk som levebrød må kunne føle seg trygg på at de gjør et valg som kan vare. I en tid der tallet på underernærte på global basis er stabilt eller vekst, og alt tyder på at verdenssamfunnet ikke på noe vis lykkes i å realisere bærekraftmålet om å utrydde sulten innen 2030, så er det å legge dette dokumentet til grunn for nasjonalpolitikk et viktig steg fremover. De forbør, mener jeg, Norge gjør det som Colombia og slutter sitt i Fråsøgne i ettertid. Om regjeringen tar initiativet, vil jeg da etter alt å dømme for flertall for det i Stortinget. Det vil være i samsvar med valglovene og med vår målsetting om å legge menneskerettene til grunn for egen politikk. Dette vil være et første steg. Et neste steg er at Norge tar del i den prosessen som foregår i mange land med å implementere hovedtrekk i Fråsøgne i egen lovgivning. Det tredje steget er at vi legger om landbrukspolitikken i tråd med dette. Tusen takk til deg, Olav, og tusen takk til deg som hørte på. Dere kan ta kontakt med Norsk Bonde- og Småbrukarlag eller gå på NVE sine hjemmesider for å lese den norske oversettinga til Olav Randen på denne Fråsøgne, og ellers ta kontakt hvis de kan ha lyst til å drøfte denne saken med oss. Takk.